denne jordmoren som kanskje har observert hva som skjedde. Stakkars arme menneske gjør alt det hun kan for å hjelpe oss, eller tvillingene, med å få denne gjerningsmannen straffedømt. Og hun, sånn som jeg har tenkt i den filmen, så tenker jeg at hun har engasjert en hel masse mennesker rundt om i hele verden. Kjente filmskapere og musikere. Løytebilen. For å skape litt magi, eller gjøre noe godt. Det kan jeg jo si at vel, jeg kan ikke si for sikkert at det har skjedd, men det er fri fantasi at det er sånn det er. Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet, to go over everything. They say the time's supposed to heal ya, but I ain't done much healing. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger. Egentlig så er jo, for jeg vet jo veldig lite selv. Om meg? Ja, egentlig. Sånn at jeg, hvis du vil så fortelle tvilling. Litt. Ja, jeg er jo tvillingbroren til Adele Adkins. Og britisk statsborger opprinnelig. Uten britisk pass. Hvorfor er du ikke britisk pass? Fordi, ok, du kommer til å bli sjokkert, men det som skjedde var at jeg trenger ikke å gå i detalj om min overgriper da, som baby, eller relativt veldig, veldig ung og liten. Så det som skjedde var jo at jeg fotfulgte gjerningsmannen over til Norge. Det er mange år siden, og jeg husker ikke alt som, eller jeg husker det meste som, det dukker opp minner i hukommelsen min. Ettersom jeg, etter mange år, har vært dopa ned av medisiner og ikke vært i stand til å tenke ordentlig. Etter at jeg da flyttet for meg selv, som 26-åring og livet gikk. Og så skal vi ha Ole Idole, som man allerede har hørt. Og på en natt som denne, Ole, så får vi da spørre med utgangspunkt i det du sa, at hvis du hadde vært Gud, så skulle alt vært annerledes. Betyr det at du ser på deg selv som en liten opprører? Nei, ikke noe opprører. Jeg bare synes allting funker ikke like bra i det samfunnet vi lever i da. Jeg er ikke opprører, altså. Jeg er ikke ute og knuser ut i natt. Nei, for du skjønner, det er en del ungdommer vi har snakket med under forberedelsen til dette programmet, da, som sier at Ole Idole, han er en kommersiell klovn som har solgt sjela, så ikke har noe i et program på en natt som denne å gjøre. Det vet jo ikke dem noe som helst om, altså. Jeg gjør musikk som jeg selv står innenfor, som jeg gjør for at jeg liker den, altså. Andre mennesker skal ikke uttale seg om meg når de ikke kjenner meg, synes jeg. Har du solgt sjela det, ja, til platebransjen? Jeg har ikke solgt meg selv til noen som helst, altså. Men du, nå er ikke du kommet her hovedsakelig for å prate. Hva gjør du nå? Vi skal kjøre en låt til fra min siste hjelp, Blond og Billig, og det heter Det var ikke min skyld. Går jeg min vei? Sjekke meg, og jeg er ikke den som sier nei. Jeg sier en
jeg ble paranoid på grunn av amfetaminbruk, og så fikk jeg det for meg at leiligheten min var avlyttet. Oi, ja. Så ringte jeg til politiet og ba dem komme og fjerne avlyttningsutstyret. Og det eneste de sa var at de oppfordret meg til å prøve helsevesenet, sa de. Og da ble jeg så fornærmet at jeg slang på røret. Og så... Altså, tilfeldigvis så kom jeg, hadde jeg noen sånne høyttalere på hylla i stua. Og så i forbifart så kom jeg bort i den redningen. Høyttaleren med, så fikk den rett i hodet. Så ble jeg sånn sint. Og det gjorde vondt, så da kastet en hel masse ting ut av vinduet mitt på bakkeplan. Så hadde jeg tidligere vært og kjøpt en supplybox, så tok jeg før politiet kom. Og så splet jeg opp på vinduet mitt fra utsiden. Så da det var det hulet kastet siden, og så kom politiet.